Kirsti har ikke lyst til å gå den videre distansen her, så hun kommer til å ta buss i Kirkenes. Det betyr at jeg kommer til å gå alene de siste 160 nautiske milene. Ja, da forlater jeg Skjerbøy. Klokka 9:30 på kvelden. Kirsti skal ta Havila opp til Hammerfest. Skjerbøy fikk vi ikke utforsket. Delvis fordi at vi har litt kort tid her. Og været tilsa at det ville være lurt å gå til Hammerfest nå. Men bølgehøyden var likevel såpass høy at Kirsti ville gjerne være trygg i en betydelig større båt. Derfor så går jeg alene. Så kommer Kirsti etter hvert, eller hun kommer faktisk før meg til Hammerfest, så hun får vente på meg der. Da har jeg startet turen over Loppa. Og her på babord side så kommer Havila, som blant annet skal hente Kirsti. Det er motvind, litt motstrøm og en 1,5 meter høye dønninger. Men de skal legge seg utover kvelden, så i løpet av natta så blir det mindre dønninger. Så det blir en lang tur. Klokka er nå 24, og det er midnatt. Jeg har kjørt i 2,5 timer. Nå tar Havila Castro meg igjen. Her ombord så er Kirsti. Jeg ligger nå rett inn på Loppa. Så det er et lite stykke igjen. Like etter at Kirsti passerte meg, så passerte vi også fylkesgrensa. Så nå er vi ute av Troms og inne i Finnmark fylke. Jeg er inne i det fylket som jeg vokste opp i og født i. Jeg har passert nettopp sørgående hurtigrute Finnmarken, som er her på babordside. På innsida her da Sørøya, vi går forbi Hasvik nå. Den selvkanalen Fryd har jo lagt ut mange ulike videoer på området rundt Sørøya som kan være interessant å følge med på. Da forlater vi Hammerfest. Vi kom jo hit i går morges etter en nattseilas. Så gårdagen gikk med på å slappe av, hente seg inn igjen, gå en liten tur i byen. Gjestehavna i Hammerfest, den har fått faktisk veldig
moderne, fine gjestebrygger. Ikke så mange plasser, det er 10-14 plasser, men de er veldig solide, og det er nytt og fint. Så for de som ønsker å dra til Hammerfest, så kan man trygt ligge her. Det er en veldig god og lun havn. Da går vi videre igjen, og nå er det nordøstover. Det har blitt noen transportetapper nå i det siste tida. Vi har utnyttet været når vi kan. Og så har vi gått noen lange strekk. Så nå er vi på tur til Honningsvåg. Vi kommer ikke til å gå rundt Nordkapp, i alle fall på turen nordover. Får vi se om vi gjør det på turen nedover. Vi går på innsida av Magerøya til Honningsvåg. Ja, da har vi gått i 3,5 timer fra Hammerfest. Det blåser vestlig. Sjøen er utrolig rotete her på innløpet mot Havøysund. Det bygger seg opp litt bølger her, litt dønninger, og ja, det kommer ifra alle retninger. Så det er urolig her. Så akkurat her er det litt utrivelig. Vi går gjennom Magerøytunnen nå. Det er 4 strålende varmegrader. Det er grått, som det har vært lenge. Endelig slutt på rulling. Kirsti har ikke vært noe fornøyd med det været som har vært, og de rullingene som har vært. Det har vært litt bølger. Så nå går vi innover her. Ikke så lenge igjen nå, så en halvannen time nå, så er vi inne i Honningsvåg. Da er vi på tur. Nå er vi i bil. Har lånt en bil hos noen venner av oss her i Honningsvåg. Så nå skal vi kjøre til Nordkapp. Kirsti har ikke vært på Nordkapp, og det er lenge siden jeg har vært der, så vi må nesten ta en tur når vi er her da. Så vi er garantert å ha noen minner fra Nordkapp, siden vi gikk på innersiden av Magerøya. Vi er på Nordkapp. Koser oss. Det ble ikke båt rundt. Det ble bil. Ja, det er jeg glad for. Ja. Enormt mye folk her. Og kø opp, og det blir sikkert kø ned også. Det er 15 minutter siden vi ankom Nordkapp. Da var det blå himmel. Slik ser det ut 15 minutter senere. Null sikt. Ja, i dag er det sankthans. Vi er i Skarsvåg hos Espen og Lill Karin. Espen, han var forloveren min når jeg gifte meg med Kirsti. De driver her i Skarsvåg Daniels hus. Fantastisk hyggelig og flott restaurant. Vi er så heldige at vi skal nyte et måltid sammen med dem. Espen er jo et unikum på kjøkkenet, men det er også Lill Karin. Lill Karin har også skrevet en kokebok som en bakebok med bakvarer fra bygda. Det er fantastisk hyggelig å kunne være her med venner og kjente når vi først er her i Honningsvåg og Skarsvåg og Nordkapp-området. Vi koser oss. Og det skal vi gjøre resten av kvelden også. Vi begynner med en forrett her. Kongekrabbe. Lill Karin.
hun liker skalldyr av Egg og banan. egg og banan, ja. Fantastisk. Hun er født i fjæra. Hun er født i fjæra i tillegg, vet du. Vi er på hovedretten. Det er ytterfilet av reinsdyr. De er jo da gått i hagen her og spist. Og som jeg sier til de amerikanske turistene, you eat the brother is there. Så det er lokal mat, og det er ikke reist mat. Kantarellen er plukket i Billefjord da, inn til Lakselv. Grønnsakene kjøper. Ja, da forlåter Honningsvåg. Vi har vært her og hatt noen fine dager sammen med Espen og Lill Karin i Skarsvåg. Kirsti har ikke lyst til å gå den videre distansen her, så hun kommer til å ta buss i Kirkenes. Det betyr at jeg kommer til å gå alene de siste 160 nautiske milene. Første legget nå, og planen nå, det er jo egentlig å gå til Berlevåg. Det er selvfølgelig dreid fra nordvest til østavind. Og jeg skal jo bevege meg øst. Og den har ligget nå på øst lenge, og den skal ligge enda lenger på øst-nordøst. Så det blir ikke bedre, det hjelper ikke å vente. Da må jeg ligge lenge og vente. Så vi fant ut at det beste tidspunktet å gå, det er nå. Så vi tar og ser hvordan det går med turen underveis her. Det er allerede litt sånn pumping. Østavær, her oppe, betyr i utgangspunktet at det blir en del bølger. Så vi får se hvordan det går. Det er 70 nautiske mil til Berlevåg. Og vi kommer til å bruke i hvert fall 10 timer dit. Det er ganske kraftig strøm østover også når vi kommer lenger ut. Jeg har prøvd å time det sånn at jeg får mest mulig strøm med meg. Men strøm mot vind, det medfører ofte bølger, så det blir nok litt skumping etter hvert. Får vi se hvor fort jeg kan gå, eller om jeg må redusere hastigheten. Her utenfor Nordkinn så ser jeg en haug med fiskere og kystvakta ligger. Det er tydeligvis et av de store fiskefeltene som er her i nærheten. Jeg skal nå runde Nordkinn og begynne å gå rett østover. Det har vært veldig rotete sjø til å begynne med. Jeg har hatt med strøm en stund. Og så får vi se hvordan det blir når vi passerer Nordkinn, om jeg har timet det rett når det gjelder strøm. Ja, da er vi på yttersiden av Nordkinn. Vi har en knopp med oss. Det er kjempebra. Men det er også veldig rotete sjø på yttersiden her. Vi får se om det bedrer seg når vi kommer litt lenger bort. Men her var det rotete. Ja. Det er litt hopp og sprett. Ja, da har vi passert 71 grader nord. Vi er helt nord i Norge i alle fall. Ja, fjellformasjonen begynner å endre seg her nå når vi beveger oss fra Vest-Finnmark til Øst-Finnmark. De flater det. Planen min er å stoppe i Berlevåg. Overnatte der til i morgen. Men jeg snakket med havneverten der, og det er fullt i Berlevåg. Jeg kunne få plass på ei brygge, ei kai. Men jeg har ikke bestemt meg med det for om jeg skal bli der eller ikke. Ja, da ankommer jeg Berlevåg. Klokka er 6:05. Vi har gått i 10,5 timer. Distansen Honningsvåg-Berlevåg. Her skal jeg få fylt om drivstoff
få varme i båten, slappe litt av, få gitt meg litt mat, og så starter jeg opp igjen når sjøen begynner å flø igjen. Da forlater jeg Berlevåg. Jeg har fått spist og hvilt noen timer. Klokka er 1 på natta. Jeg har startet turen nå for å få fordel med den strømmen som skal være østover nå. Den neste turen er jo på 90 nautiske mil. Så jeg kommer til å bruke en del timer på det. Ja, da er klokka 2:10 om natta. Vinden har dreid og spakna ytterligere. Så jeg kan ikke lenger motorseile. Jeg måtte ta ned seilene, det var ikke noe vind i dem, så i stedet for så blir det masse gynging her nå. Men vi får bare holde ut. Ja, da passerer jeg Makkur fyr på styrbordssiden her. Her fikk jeg også råd om å gå litt lenger ut, fordi at det kan bli litt stygg sjø her. Det er mye dønninger her. Jeg traff godt med beregninger av strøm. Har en knopp med strøm. Og det var planen også å kunne passere her fra Makkur i 4-tida på morgenen med strøm. Ja, det her var himla deilig. Nå har jeg endelig vind til å seile. Så nå seiler jeg mot Vardø. Håper bare at vinden holder seg og ikke dreier sånn at jeg mister den. Det har vært fantastisk å kunne seile helt til Vardø. Og gjerne videre også. Bak meg nå på babordskier så passerer jeg nå Vardø. Klokka er 7:10 på morgenen. Og jeg er på tur nå til Kirkenes. Det har vært en lang tur. Egentlig gikk det greit når jeg fikk seilene opp og kunne begynne å seile. Da var det slutt på rullinga. Veldig humpete når jeg kom til Austhavet. Innløpet her til Vardø. Da var det mye bårer. Når jeg nå seiler over Varangerfjorden her, så mot Kirkenes, så skal du ikke ha så mange grader ekstra til babord, for det kommer til et land hvor de snakker et annet språk. Ja, da er jeg vel praktisk talt kommet hjem. På babordsiden her så har jeg Bøkfjord fyr. Innløpet inn til Kirkenes. Og på styrbordssiden så er det Vadsø. Jeg skal gå og legge meg på en putebrygge til familien. Jeg har en hytte der, så skal være der og i kveld. Hente meg litt inn igjen etter en lang tur i dag. Da er det 4 dager siden jeg ankom her oppe i Kirkenes. Her ved familiehytta. Et nydelig sted. Så vi har hatt litt kvalitetstid sammen med familien her. Kysten rundt Finnmark er ikke tilrettelagt for båtturisme. Havnene er det stort sett fiskebåter i. Det er stort sett fullt på den tiden her. Det er lite gjestebrygger egentlig å legge til når du kommer. Det samme gjelder her i Kirkenes.
Det er ikke godt tilrettelagt for båtturisme. Men når det er sagt, så er det mange fine plasser her også. Det fineste området var Helgelandskysten. Men der er altså fantastisk mye fint å se på turen oppover. Og så er det klart at når du runder Finnmark, og han blåser nordøst, så er det absolutt ingenting som tar av rundt Finnmarkskysten. Det betyr at det blir sjø, så tar man en sånn reise, så må man være forberedt på det. Jeg kommer til å lage noen små videoer, både fra tida her, og litt hva jeg har gjort i forhold til å forberede oss på denne turen. Sånn at jeg kan dele litt av de erfaringene som vi har gjort. Slutt her fra Lazy Days.